Bak alle skiløypene, bak alle trillestiene, bak alle stuene, bak Holmenkollmarsjen, bak barnas Holmenkolldag, bak alle langrennskurser og all merkinga og alle bollene og mange av de store opplevelsene dine i marka. Bak alt dette ligger en helt unik arbeidsinnsats, utført av dugnadsglade medlemmer, av tillitsvalgte, av ansatte i Skiforeningen. Nå har Skiforeningen fått Møller Bil med på laget. De skal bistå oss i tilrettelegging av friluftsliv i marka, og i arbeidet vi gjør for å skape markamagi for alle.